Se på Silja. Bare gi den til henne. Ikke hele. Sånn da. Det. Oi. Oi. Å, veldig deilig. Å, veldig deilig. Veldig godt. Så godt du spiser helt selv. Ja, du spiser helt selv. Du spiser helt selv. Hvis du snur på den, se her. Sånn. Så deilig. Så deilig. Okay. Skal du ha en skje til? Se her. Ups, her. Du vil spise selv. Oi, oi, oi. Du heller det ut. Sånn. Sånn, ja. Jeg tror at hun må ta et lite bad etter det. Tror du det?